Tilton, to overste, som er utgitt i International Journal of Business, den er en sånn gotchon. Og den behandler den Nordic Spot Electric Poma. Det som er ikke viktig er at du nødvendigvis behøver lese det der. Men det er referanser der. Og det er ofte det viktigste. Det er noe bak det der. Og så ser dere her at vi har også kjørt sånn eventstudier med GARCH-modeller. Calculating abnormal returns. Hva er den stående? Der, en eventstudie. Så hvis dere er interessert i å ha sånne eventstudies, så har jeg gjort det. Både med GARCH-modeller og uten. Du behøver ikke nødvendigvis putte GARCH inn. Men det jeg har sagt litt rande til om, som jeg har kritisert alle eventstudies for, det er at stort sett så vil det skje en økning i volatiliteten der. Og den er ikke tatt hensyn til generelt. Så kommer det da litt flere litteratur. Bare gå inn på Kristin og søk på meg, så vil dere få referanser. Som dere ser her, så har jeg også på Futures Market Volatility. Nordic Electric Spot 2007. Det var ikke den jeg ville ha. 2008-2009. 31. Den er jo. Stine? Ja. Hun tok en tur til Chicago og tok en master, MBA der borte. Så hun jobber i Oslo. Så hun er ikke blitt forsker, for å si det slik som meg. Hun valgte å gå inn i, hun er partner i sånn finansselskap. Så, ja. Vil ikke si mer om det. Ja, det er i hvert fall nok arbeid der. Kan dere se litt på om dere ønsker det, men dere ser også at jeg har gått mer over til sånn stokastiske volatilitetsmodeller. Som jeg ikke ser til godt i dette. Og det er ganske stor interesse for det internasjonalt, og dermed så har jeg fått en del publiseringer. Og det kommer nok til å utvide. Men jeg tror ikke det er veien å gå for dere i en masteroppgave. Så hold dere for eksempel på det som jeg har gitt dere nå. Hvis dere vil inn jobbe med empiri. Det er ikke noe problem å finne gode nok oppgaver og gode nok problemstillinger. Men dere vil oppdage problemstillingene underveis. Så kommer vi sånne modeller. Ok, det jeg likevel skulle snakke om i dag, det var først, se den treen her. Regresjonsvolatilitet, det snakket vi om i går. Og vi avsluttet helt tilbake igjen med disse betingede volatilitetsmodellene. Den begynner vel der. Forecasting der, og så kom vel den der. Ja, der kom den. Så husk på at dette er bare basisen. Dette er den tekniske tingen. Og det når disse er på plass, så kan vi se på anvendelser. Dere vet at alt er på plass i EUs. Så det er ingen store matematiske utfordringer dere får, men dere må bruke det og tolke det. Og da må dere se bak her. Så dere er sikre på hva dere har det fra. For dere kan ikke bare skrive papir og så glemme matematikken. Dere må nesten fortelle det. Hva det er for noe. Der står det. Der er også referanser her, som dere gjerne kan benytte dere av. Så den slutter vi der. Jeg tror ikke det er noe spesielt som kommer ut av den. Dere har fått det dere trenger, og nå skal jeg begynne å se på applications. Jeg skal ikke stenge den, men jeg skal ha close på den der. Og da skal det ligge en igjen her. Og da er den der. Og da begynner vi med porteføljeteori og asset allocation. Dette er stort sett repetisjon for dere, vil jeg tro. Men vi kommer til å vinkle det litt annerledes enn det dere får i sånn faglig, sånn klassisk corporate finance-litteratur. Vi vinkler det litt mer opp mot de metodene som vi har bak oss. Men dermed så vil dere føle at dette her er rimelig kjent stoff. Kanskje litt forskjellig angrepsvinkel. Når jeg er ferdig med porteføljen, så går jeg inn i KPM og APT.
disse her likevektsmodellene. Og så testet jeg dem. Ja. Og da kan jeg ikke teste deg, du, dere også. For Ibus gir dere den testen. Og så vil jeg gå videre, bruke markedseffisiens og sånne ting, som Fama og French er veldig kjent på. Og der er fortsatt en ganske livlig diskusjon om markedseffisiens. Det kommer jeg nesten aldri til å bli ferdig med. Så vi begynner litt forsiktig med å si at dette er porteføljeteorien, hva det er for noe, og hva vi ønsker å oppnå. Så det er portefølje. Og da er det forventet porteføljeavkastninger og risiko. Og da må dere huske på tilbake hva vi lærte helt i basisen om hva som skjer når du bygger portefølje. Ja, på grunn av at korrelasjonen ikke er pluss 1, så vil du ikke se at risikoen faller betydelig i porteføljen. Så når du setter sammen porteføljen, verdipapirer, så vil du ikke se at noen har, det har ikke perfekt samvariasjon. Altså. Noen går ned, noen går opp, noen, så du får en korrelasjon som er mindre enn pluss 1. Mindre enn pluss 1, det er nok det. Så kommer den effekten. Mens denne her forventningen, den er uendret. Den vil være en linjær funksjon av det. Det er bare en vektet sak. Men det vil ikke være på varians. Og det skyldes korrelasjon. Og da må vi også passe på likevel at vi hadde porteføljeteorien først. Og det er Markovic, 52, som begynte med. Og så hadde du da i tillegg 58 og 59, ja, samme forfatter, and these ideas. Og introdusere en risikofritt aktivum som gjør at dette blir et komplett likevektsløsning som da kommer senere i neste kapittelet vårt som heter KAPM og APT og da kommer Mosin inn. Mosin, han nordmann i 66 som fann den likevektsmodellen her. Og det er KAPM. Så da går vi bare videre og så går vi enkelt ut. Og så sier jeg først avkastningen. Så hva er det for noe? Og det er en enkel sånn avkastning som ligger her. Med å se på en periode, foregående periode, delt på foregående periode. Discrete time. Gjerne gang med 100. For å få dette over i prosent. Fordi stort sett så vil det være gunstig i en sånn empirisk analys. Anbefales. Så hvis du får dividende med, bare føyer du det til. For dividendeantagelsen er at betaler du ut dividende, så faller den tilsvarende. Dermed så må den legges til. Så den kan være faktisk negativ, mens den er positiv. Og dermed i sum av deg, så er det positiv. Så hvis du betaler ut for mye dividende, så faller den så mye at den er under den der. Hvis det er slik, ja. At han bare er under den der uansett. Men vi bruker sånn tre linjer her. Så husk på igjen. Det er ikke helt. Så rett og slett differensen mellom forskjellige perioder T. Så husk på at dette kan være en dag. Dette kan være en uke. Måned. Og et år. Det er alt etter hva intervall du har dataene på. På makro så vil du sjelden finne daglige data. Makro så vil du stort sett finne månedlige data, for eksempel på bruttonasjonalprodukt. Derfor så vil du få en liten annen tidsoppløsning. Jeg har faktisk vært nede her på 3 minutter. Realized Variance Studie. Så vi har også en liste for hans liste. Venner, det er en litt interessant sak. Det var en student som kjørte en masteroppgave i Trondheim. Han var ned på 3 minutter. Og så putte han den inn i gatjeprosessen. Det kan dere klare også. Ha? Det er interessant fordi at inneholder den mer informasjon? Når du begynner å ta endringer så kort så på 3 minutter. Men da må du ha et likvid marked også.
det vi brukte, det var väl egentligen ett ett sånt marker på ice. På ice likvid. Det finns ju det här i Norge. Så det var litt, men det har vi tillgång till. Så det, men det var avsporing. Och så har vi The Log Prize. Och då märker dere följande att det är då loggen. Där du tar logg eller inte PT. Sant? Och den är som en fotskrift. Men då kan du också ta, du tar ju också självsagt loggen till PT minus 1. Då i en samma svingen, ikke sant? Du bara gör det. Och du gör det ben så gör du balle. Men då vet du också att return på period 10, alltså på det tidspunktet där. Jo, det är ju den här lille PT:en som vi kallar den här. Och den här PT, lille PT minus 1. Minus PT minus 1. Men det är ju samma som att skriva att det är PT, lille PT och PT minus 1. Det är akkurat samma. Det är LN. Det är det som gör LN till det han är. Så hvis du har ett deletegn, så kan du sätta PT minus PT minus 1, det samma. Så husk på att hvis du har X i andra då, ta LN av den, så får du 2. Så får du, då flyttar du den ner som ett gangetegn. En nyttig sak. Det är därför LN är så väldigt ofta brukt när du, du ändrar en tidsarv. Linearitet. Husk på att Vibius brukar inte LN. Den skriver log. Okay. Så du kan bevisa på det. LN existerar inte hos dig. Det är LOG. Det brukar log. Så detta är då en kontinuerlig förväntning. Det vill säga att du brukar faktiskt det vill säga att du får ränta vart sekund. Så. Så hvis du placerar pengarna i banken så är det samma som att du får räntes på ränteeffekter hela tiden. Enkelte banker idag tillbyr innskuddsräntor som är månadsbaserat. Då har du en delvis in i den där, men bara delvis. Och då har vi hvorfor vi bruker den. Have some convenient statistical properties. Sånn at det ikke er, men det er en ulempe også. Med det. Det blir nevnt litt sent. Men stort sett så bruker jeg kun eller. Bruker den. I alle fall hvis du er nede på dag. Har du månedsdata, så kan du kan den där kanske vara lika intressant. För då är det diskret. Igen fortsatt. Additiva. Vill du ha en period så har du då är return från t plus 1 till t plus n. Ja, det är bara att summera. Det är väldigt flott. Så då börjar du med t. På den ITN är T plus 1. Och bara summera det. Så det är en väldigt fin egenskap. Och hvis det då är IID. Det är independent. Identical distributed. Så vill du få en varians. Över en period. Log return. Det är bara by multiplying the variance of one period log return by n. Varje gång med n. Och det kan du göra samma här också. One period coverage vid den. Och det är fördelen med att bruka det. Det blir väldigt enkelt att beräkna. Detta är inte riktigt på diskret tidsavkastning. Där må du fjärde på en annan måte. Och då lägger jag upp bara slik att du är bevisst på att hvordan vi ser för oss en random walk. En sån bara en tillfällig. Det antar vi ligger på alla marker. Det är stort sett en drift. Det vill säga att en drift är enten upp eller ned.
Over tid så har du sett det at stort sett egenkapitalmarkedet drifter oppover. Så den er positiv. Og så står det en faktor foran her, og den er igjen. Dermed så er denne her ikke stasjonær. Den er eksploderer. Og det er det som er poenget med logpriser. Eller hvis du tar loggen av disse her, så får du litt andre. Men ok, bare ta prisnivået. Og derfor så må du aldri jobbe med disse. Disse her er ikke stasjonære, og det betyr at de flytter seg over tid over forskjellige nivåer. Fordelingen endrer seg over tid. Med andre ord så kan vi ikke begynne å ta noe som helst vurderinger på basis av det. Og da har vi at epsilon, hva den er for noe, og også hva vi har han prøver enten å si han er uavhengig og identisk. Og her sier vi han også han er normal for det. Og men vi har også muligheten for å sette han opp at han er mer sånn gasprosess. Så får du en ligning under her. På sigma. Som du kan rett og slett beskrive slik som. M, som skal da liksom henvise til den myen der. Den merker dere. Den skal være en my. Et symbol har jeg glemt å ha på der. Og da er en konstant parameter, positiv og negativ, den kan også være null. Og da er det rett og slett trender. Sånn, drift. Og da har vi med oss igjen videre. Altså konsistent med det faktum at rå dagspriser alltid er positiv. Og da må dere igjen merke dere at det her går jeg i fella. Så hvis dere jobber med strøm nå, hva er det Danmark observerer? Negative priser. Det er et problem. Så det kan dere få lov til å tenke på hvordan dere har tenkt å løse. Det jeg vanligvis har gjort da, det vil si at hvis du har en negativ pris på minus 10, altså, så bare løfter vi den opp. Og da løfter alle opp. Slik at jeg får den litt over 0,00001. Sånn. Den siste minimumsprisen. Og da jeg bare løfter alle sånn opp, slik at jeg bare får deg. Det er, om det er godt nok. Ja, det kan nok, ja. Får vi vurdere. Da har vi den der alltid større enn 0, fordi vi tar den pt, og så ganger vi med eksponensialfunksjonen, drifta, ganger med den deltaen der, den endringen som oppstår i prisen. Og den deltaen er ofte den endringen som oppstår, som kan knyttes til den siste leddet her, mens den driften ligger. Så da har du logretøren. Hvis jeg nå har lyst til random variable, en randomisert variabel, tilfeldig variabel. Gå gjennom dette med kvantilene. Og da er det disse her PDF, altså fordelingsfunksjonen. Og da kan vi snu litt på disse her. Nå legger jeg merke til at hvis du tar PT over PT minus 1, flytter den, og det er log dette, da får du den da. Ser dere det? At pt, hvis det er log, så er den return. Jeg skrev den der oppe i sted. Gikk jeg feil vei. Jeg er sikker, bare finner den. Tilbake. Den, tar den og flytter den over på andre siden. Så står det pt minus pt minus 1. Her. Og det følger derfor da at avkastningen her er da normalfordelt, identisk, fordelt med en forventelig lik 0 og en variant som følger som er knyttet til feiledd.
den er jo konstant. Så det var også en varians. Og så legger vi merke til at denne her data generation process, DGP som jeg stort sett vil bruke senere, data generating, det er rett og slett måten den blir generert på dataene. Det er det vi ser ofte i et marked. Er da den der, så må du, hvis den ikke er stasjonær, the log returns is. Hva har jeg gjort da? Husk på hva jeg gjorde med å få, for å få den stasjonær. Jo, jeg tok loggen og trakk fra den andre. Jeg tok one difference. Husker dere tilbake jeg gjorde da når jeg holdt på med det tekniske? Da snakker vi om å ta one difference. Jeg har gjort det uten at jeg har tenkt igjennom det. Men hva jeg har fått? Jeg har tatt one difference og fått returns. Og det er derfor vi jobber med returns. Og da har vi, it's straightforward to show that this computing, the mean, variansen, altså forventningen, variansen og autokovariansene for YT, eller RT. Og det er konstante. Og derfor så er det stasjonært. Nå er vi oppå der. Da har jeg sagt veldig mye på kort tid. Og da har vi med oss følgende definisjoner før vi ser på noen plott som disse blir sjående ut som. Så tar vi med oss den. Så ser jeg at denne her, definisjonen her, som vi stort sett jobber med da, drift pluss en feilhet, som ofte genereres, log returns. Forventning der til MI, knyttet seg til den altså. Det er driften. Variansen, jo det er å bare ta differensen her mellom det du observerer minus forventningen i hvert enkelt T-periode. For hver enkelt T-periode kvadrerer han. Ta snittet. Bam. Altså det du gjør er å dele på 1 over T minus 1. Kovariansen, akkurat det samme. Men ikke T, ikke den samme. Det er RT, og så RT minus tau. Så dette her er, hva er det for noe? Alt med dette er tid, så det er autokovarianser. Tidsmessig. Og det skal være null. Altså det skal ikke ha noe hopp. Det er derfor vi sitter og ser på sample autocorrelation functions. For hvis det ikke er null, så er det seriekorrelasjon. Husk på hva problemet vi får da. For det vi snakket om før i regresjonen. Vi har da snakket om både om den der som varierer, da er det heteroskedasitet, den som varierer, autokorrelasjon. Det må vi løse. Så da har vi conditional variance. How about for many financial adults? Tidsvarierende. Cluster. Yes, it does. Condition variance of returns is time varying. Då har vi också conditional heteroskedasitet. Och det är tidsvariation. Och då, hvis du ser här på, i detta tillfälle så är det väl egentligen bara returns. Jag har bara simulerat det här i detta tillfälle. Men en ren simulering. Det var normalt fördelt med 0,1. Og så ser dere her en liten drift, mye drift er positivt, går opp på det. Det er ofte det du ser på indekser. Ser du? Men dette er enkelt satt opp. Her har vi den her PT over PT minus 1. Her også ser du hvordan den går, rett opp kommer den tilbake. Ja. Returns, log returns. Igjen så er det bare å lage, ta utgangspunkt hvis han starter på, her starter han på 5, tenker jeg. Og så tar han utgangspunkt neste periode, det er myen pluss epsilon t. Så du må ha en verdi for det, pluss epsilon t. Og som dere ser her så har jeg ikke endret dette til symbol. Det får jeg til i Excel. Merk dere at disse M-ene her, hvis du har symbol på font, så blir dette mye, ikke sant? Og
symbol på E, så blir det epsilon. Okay? Så det er bare fontene som fjerner. Der er den, men jeg tror jeg hadde med meg en liten sånn sak også, som der ser dere Richfield. Jeg bare slenger ut 0.0. Og den er stasjonær. Den er ikke stasjonær. Den jobber vi ikke med. Den er spurious. Den jobber vi med. Så her er bare tag long normal price PT, altså tatt returns, som er rettet mot RT og alt med det er log. Så er det bare trekt fra, eller delt. Det er alltid. Så. Alltid det du vil. Du bestemmer selv hva du vil gjøre. Her er antall observasjoner. Her er det laget 1000. Og dette mener jeg er nok euro. Fra 99, måned 1, til 2014, måned 12. Så det er månedlig. Se hva som skjer. Hva skjedde? 2008, akkurat. Financial crisis. Vi kan lese mye og sånt. Ja. Enkle plott, altså. Dette er laget da i Excel, men mye enklere å lage i iBios. I tillegg til iBios kan dere få en fordeling her nede. Som kernel, for eksempel, en histogram eller hva som helst som viser fordelingen. Da må dere merke at den som slår ut her, der oppe, han ligger oppe på fordelingen. Så hvis du har en fordeling her, forventning 0, så vil den, jeg prøver i hvert fall å holde han. Han ser temmelig normal ut, ikke sant? Så den vil ligge her oppe en plass, så vi har en sånn telling der oppe. Mens den her nede, på minus 4, ligger en sånn telling der. Så ser dere at de aller fleste observasjonene summert opp her, ligger her. Sånn i sånn histogram. Sånn. Og det er akkurat det fordelingen gir oss. Man bare teller. Det er bare en frekvensfordel. Hvor mange observasjoner har vi på null her? Ja, det er der. Mange. Hvor mange observasjoner har vi langt ute? Få. Da var det. Vi kjørte en annen, for eksempel, spotprisen. Da har han gått opp til 250. Minus 250. Spørsmål? Regner med dere. Nå er jeg i hvert fall. Dette her er veldig greit å jobbe med. Dette klarer vi. Det eneste jeg ser som ønskepunkt er at dere har muligheten for å gå på Yahoo Finance. Og så laste ned bare serien. Det er bare å gå på og så lå inn en ticker, for eksempel Microsoft, MSFT. Bare gi inn en ticker. Og så får du ut i venstre kolonne så står det Historical Prices. Klikk på den, så oppgir spesifiserer den tidsperioden du vil ha det. Og så går du på så Get Prices. Går du nederst, så står det download to spreadsheet. Bare laster dere ned i Excel, og så kjører dere inn i iBios derfra. Nå kan dere hente der dere vil. Nå jobber med der dataen dere vil. Til og med renta. Valuta. Ja, hva dere vil. Og det er veldig solide tidsserier, men alltid plott det først, og så sjekk at det ikke er noe sånn uteliggere. Noe kan være feil. En pris kan være feil dere får. Det må dere sjekke. Ok. Nå går vi et skritt videre. Vi kan gi mulighet for tid. Så allow for time varying conditional variance.
Och då lägger vi den här random walk in i den där. Och då är den där, sigma i andra, är conditional variance of the log returns. Och då kan vi låta den utveckla sig i form av en sån gauge-modell. Och då kan vi lägga den in här, den sigma i andra här. Den har vi allerede beskrevet fra før. Och det är en gauge 1-1-modell. En på första och en på beta. Och då har du, brukar vi historien av den där på t-1. Och den return på t-1. Alltså historia alltså. Och så träcker vi fram in. Där. Alltid. Inte ha min. Sätter samma krav som för till detta här. Att alla är positiva. Och att summan av dessa två här är mindre än 1. Det är helt normalt. Husk på att estimeringsverktygen är inte perfekta. Det vill pröva sig på absolut allt. Och låt sig det få lov att explodera. Så därför så blir det ofta satt sådana betingelser. Men det slipper du att tänka på stort sett. Och då lägger du märke till att en unconditional mean and variance, den är konstant. Förväntningen är den samma som förr. Men den har ändrat sig. Var är den kommit därifrån? Och det huskar vi tillbaka än från förr att vi hade en bestämd variansformel. Jo, då tar den första där. Och så tar du en minus den där. Minus den där. Ser du att den där må då vara mindre än en. För ellers blir han null. Not defined. Därför kommer kraven. Så må du ikke være så snill og ta hensyn til at hvis du ikke oppretter med prosent, så er den 2 decimaler feil. Så nå må du justere for det, slik at variansen må flyttes 2 tilbake. Husk på at variansen er ofte et veldig lite tall. Så tar dere kvadratroten av et veldig lite tall, så blir det større. Så då har vi alltså sagt att det är betingat då att den är betinget svingete. Det har vi sett att man går upp och ner. Man följer den processen där alltså. It is unconditionally. Alltså ubetinget. Så en konstant. Homoskedastic. Alltså hetero versus homo. Så det är inte enkelt. Enklare än att definiera dessa två ting. Det är blivit väldigt sån brukt dessa begrepp då. Men det är sån tycker att du ska ha bevisst på att det är sånt verbbegreppen akkurat där. Alltså den varierar kontra var konstant. Det är nåt. Och så shown that unconditionality of RT in this case is not normal. Man är inte normal längre. Most specifically, it is leptokurtosis. Leptokurtosis. Vad är det som sker då? Jag visste att du har en normalfördelning som ser sån ut. Det var dåligt. Sån. Låt säga han är en tämlig normal. Så vill du få en sån. Så vill han vara för lite under på ett standardvikt. Och så vill han få mycket på runt noll. Som han är. Följer den ofta men han blir för liten där. Och så går upp. Detta är inte något stort problem. Vi jobbar väldigt lite. Den är bara accepterad. Märk likväl att conditional on den där rho t eller sigma t så är rt normalt för. Vad gör vi då? För att få det till. Ja, hvis du tar residualene, eller tar returen och delar på variansen hver periode. Og då husk på att sigma t är varierande. Så den har du för hver enkel periode. Så når du tar hensyn till att variansen har variert och fått den tillbaka på plats och fått justert den där med hensyn på att variansen ändrar sig över tid.
Jag sa han tillbaka inte normalt. Så det går hon och säga att betinget sig så är den här normalt. Det är gott nog. Det var den. Spørsmål så långt. Då är det här är det vi kallar ofta en gotchmodell för returns. Så det är väldigt enkelt att genomföra detta i EVUS. Det är, visst du bara får lasta detta in i EVUS, den returns-serien, och tagit log och fått ut returns, så är det 3-2 eller 3 tastetryck för att ha det till gotchmodell. Det står allt här. Denne här må du ta ut. Når dere får resultatet, den må dere finne selv, fordi den gir ikke, ja ja, mulig han gir deg. Jeg skal ikke garantere at han ikke gir dere det. Han gir dere kanskje. Jeg skal ikke være helt sikker på det. Ok, da er det, dette her er nok, ja, på commodities. Så dette er fortsatt forskningsprosjekter også. Jeg tror faktisk vi kan klare å publisere innenfor. På Beta for eksempel, på Universitetsforlaget i Norge. Hva du jobber med det? Hvis du skriver en god artikkel om en god problemstilling og så videre, så er dette akseptabelt. Merkelig nok. Det er ikke vanskelig. Det er slett ikke vanskelig hele tatt. Ja. Men for eksempel så, dette blir ikke undervist, tror jeg, innenfor andre økonomiske høyskoler i Norge. NTNU gjør det. NH underviser ikke. Det er merkelig. Men det er aldri, du har sikkert navnet på NH, det er Norwegian School of Uncertainty. Det är fordi at de håller på med sånn, det er stort sett sånne vurderinger, nyttefunksjoner og slike ting som det, og utledning av nytte og slike. Vi skal se litt på det også litt senere. Men empiri har jeg aldri vært god i på foretaksøkonomiske instituttene. Men det kan jo variere litt. Men samfunnsøkonomene på Hansøkskolen, det er rimelig flink. Jeg jobber med, ikke nødvendigvis så mye med dette, men jeg jobber ganske mye med empiri. Då har vi sagt det. Jag tror inte det är någon andra att bry sig om helt tatt utöver det nog. Det känner lite lite till. Okej. Okay. Frågsmål. Jag får bara komma med det. Jag vill bara ta med mig denna dividendmodellen som också blir brukt lite grann på värdesättning. Og det er veldig viktig at dere tenker gjennom hvorfor jeg tar den med. Det er jo et alternativ til KAPM, kapitalverdimodellen. Og så sier vi at verdien av et eiendel, det er da nåverdien, value, med hensyn på hvor mange du har puttet inn, cashflow, T plus 1, perioder, antall perioder, nedreskottet. Allt är förklarat om vilka värdier som är. Vad är då risk adjusted? Och då är det present value model. Men den är random walk modellen är en statistisk modell. Det är väldigt viktigt att du ser skillnaden. Och är not an explanatory. Alltså en förklaringsmodell. Samuelsson har visst, i 73. Det er noen små ting du må passe på. 17 er samfunns. Men disse kan slå sammen. I tilfelle med aksjer, så kan du si det at det er relevant cash flows. Hvis det er relevante, konkurransframmen er altså dividendene over the investment horizon. Altså dividendeperiode T
Og prisen på aksjen på enden av investeringshorisonten P1. Da er du helt på slutten der. Det vi sier da til sammen, det at verdien er da den dividenden du mottar. Og prisen på aksjen ved slutten av perioden. Selvfølgelig. Det du ikke utbetalt. Det må du ha fått igjen med denne eiendelen. Den må sitte igjen i selskapet. Derfor prisen på aksjen. Dermed så skulle disse der og den der være lik. Merk dere da at den PN, den har vi definert som en random walk-modell. Men vi kan også definere den der som en random walk-modell. Det er to da random walks. Så det er noen praktiske. I alle fall når vi har to. Hvis vi da kan unngå å tenke forecast, så hvis vi tar noen sånn forenklede, simplifying assumptions, så er det spørsmålet om de holder. Da sier jeg, hvis da terminprisene, fremtidige priser, er antall til å bli lik den forventede, altså equal to the discounted value, altså den neddiskonterte verdien av det fremtidige dividendene, så kan du rett og slett si det slik. Så den går til uendelig, og da må den også i uendelig størrelse, da må den være lik verdien. Og med vekst og uendelig tidsserie, vil den da rett og slett utvikle seg til å bli DT, vekst, K-G. Hva er det her? Perpetuity model. Dividend model. Gordon model. Fra investering og finansiering. Det ser dere. Klassiske. Helt enkle modell. Som dere ser da. Så til mer vekst du har, til lavere blir det brøkken her, til større blir den da. Veksten kom også der i en periode frem. Altså DT i dag, husk på at det skal stå egentlig DT pluss 1. Grunnen til at det står DT her, så må du legge på 1 pluss G. Vekst. Da har du DT pluss 1. A stock's intrinsic value, altså den egen verdien i den verdien, er også da fundamentalverdien. Og vi er faktisk basert hele analysen vår på en fundamental analyse. Det er ingen teknisk analyse bak lenger. Nå er det fundamentert også. Så tar vi Modern Portfolio Theory. Så husk på hva vi har gjort nå, og hva dividenden er, og hvordan vi kan gjøre det. Så vi klarer det meste nå. Vi kan gjøre hva vi vil. Vi skal komme fram til en portefølje. Og da bare pass på at denne her Gordon sin modell, 59, det er referansen. Da er vi inne i Modern Portfolio Theory, MPT. Og det er basis. Basics. Vi ser ingen problemer i denne første. Dette er at det risikoavverset er ekstremt viktig. Hvis ikke, så bryter det seg om variansen. Sant? Og da går alt i dass. Sant? Så det er ekstremt at det risikoavverset. And they maximize utility. Altså, de ønsker å maksimere nytten. Og det hadde vi også en kort diskusjon om i basis hva det betydde når vi rett og slett ønsker å maksimere den. Og da kan nytten for eksempel se ut som en bestemt funksjon der vi legger inn både forventning og varians. Og da får vi rett og slett frem at variansen er negativ, og vi medfører det at hvis et prosjekt ellers like har mer varians enn den andre, så vil den som har lavest varians alltid foretrekkes.
Då är det variansen, ja. Så antar vi att räntorna är lika, alltså både in- och utlånsräntorna är lika. Det är inte alltid helt klart riktigt. Och det är inte skatter och inte transaktionskostnader. Ja, det passar mig utmärkt. För det är komplicerat och våldsamt. Och utan att det ska göra så väldigt stora ändringar på konklusionen av våra. Den kan både utvidas på flera horisonter. Men den blir matematiskt uhyggligt komplicerad. Och ja, men vi får fram alla egenskaper vi vill med att köpa det som så rätt. Då kan vi utveckla en modell. Och då kan den vara flerperiodisk. Så som man bara. Så då är två möjligheter att angripa detta. For the different portfolio, eller for de ulike porteføljevariansene, denne her, P1, maksimere forventet avkost. Eller motsatt. For ulike forventede avkastninger, den der, minimalisere den der. Husker du, det er en helt klassisk som bare minimalisering og maksimering. Då har du bara en sidig betingelse. Och därmed så är det väldigt enkelt att lösa det. Och det här det är då exante kan du märka dock där du känner till på förhand. Det för du tar beslutningen exante. I motsättning till det vi kan tänka oss i efterhand. Det kallar vi ex post. Då juxar du. För då ser du tillbaka på tid och så tror du vad du skulle ha gjort. Exante. Då vet du vad framtiden bringar. Du klarar ju du har ju look ahead bias. Men det har du på den ex post analysen. Alltså post ex post min portfolio return. Så den är också klar. På differensen. Så du har ju också visat. Då måste hjälpa mig med klockan för jag har ju på skärmen här. Klockan är 10:02. Pausa. Passar väldigt bra att ta en liten paus. Jag tror att jag skaffar mig en